uklok mann tror alle som smiler må være hans gode venner. Alcatraz 1961. Den 17 år gamle nordmannen Danny Larsen påbegynner sin livstidsdom. Hans liv kaster skygger helt inn I vår egen tid. Norge, nåtid. En rekke drap ryster Fredrikstad. Anton Brekke tar saken. Tiden I ferd med å løpe fra ham. Hevneren, Jan Erik Fjell.